taxi, then you went on. Kom lavt over igjen da. Det ble jævla fint der igjen nå når jeg fikk lysene og litt tåke igjen, og så fikk det med lysene ordentlig. Ja, må lenger bort, det var så skjått over tvert. Men det blæser ikke noe, så har jeg ikke noe å si hvordan vi gjør landet nå, så er det greit. Nei, jeg tror jeg tar den andre veien. Jeg liker best land fra Meløs, jeg også.